Da sier han, jeg er som en fange i Herren, sier Paulus. Formaner dere da til å vandre verdig det kallet som dere er blitt kalt med. Vandrer vi verdig det kallet vi er blitt kalt med? Vi som er født på ny, har fått hans ånd i oss. Jeg skal vandre verdig dette kallet. Bildet på vannet, dåpen. Hva er det Johannes døperen sier? Det er omvendelsens dåp. Vandr som omvendelsen verdig, sier Johannes. Vi skal begynne å gjøre det som evangeliet er opptatt av. Vende oss bort ifra verden og begynne å følge han. Det er vår jobb. Hver dag! Hver dag! Med all ydmykhet og mildhet, med tålmodighet, så dere bærer over med hverandre i kjærlighet. Legg vind på å bevare åndens enhet i fredens bånd. Dere er én kropp, én ånd, slik som dere alle ble kalt til. Et håp ved deres kall. Dere er én Herre, én tro, én dåp, én Gud, men felles Far. Han som er over alle, og gjennom alle, og i dere alle. Det er den eneste måten at vi kan bli en enhet, sånn at verden kan se han som Faderen har sendt. Hvis vi vil se han iblant oss, så må vi ha én tanke og ett sinn, og slutte å jage etter alt annet. Mange sier i dag, å, jeg vil ha mer av Jesus, men de springer alle andre veier. De jager ikke etter Jesus. Det er vår jobb. Spring etter han hvis det er han du vil ha. Det er en ting som har gått i meg i lang stund. Jeg har delt det mange ganger før. Det er bedre, sier Johannes i åpenbaringen, kald eller varm. Er du lunken, sier han, så vil jeg spy deg ut av min munn. Så sier han videre, men kjøp av meg øyesalve så du kan se. Gull utra ild. Omvendelse. I sannhet. Det er det han er ute etter. Sånn at vi blir lik han. Se, jeg står for dørene og banker, sier han. Hvis du begynner å kjøpe gull, lutra ild og øyesalve som du ser, så vil jeg stå for døra og banke, sier Jesus. Halleluja! Men vil du kjøpe øyesalve og gull, rensa ild? Derfor kan forkynneren si, med stor visdom følger stor smerte. For du må vende deg bort ifra ditt eget og følge ham. Det er et liv i selvfornektelse. Den som ikke er villig til å oppgi alt han har, er ikke verdig til å være min disippel, sier Jesus. Det er ikke mine ord. Det er Jesus som sier det. Ta opp ditt kors. Hver dag, sier han, og følg meg. Ja, men jeg har lyst. Dø! Du må miste. Så det som Gud vil du skal så. Paulus sier i 1. Korinterbrev 15, og jeg elsker de ordene. Du kan ikke så den skikkelsen det skal bli. Og mange ganger holder vi ikke på med det. Vi ønsker det. Vi ønsker det. Og det ønsker jeg meg. Gud, nå må du gi meg det. Det er sånn jeg vil bli. Du kan ikke så den skikkelsen. Du kan kun så et nagen korn. Som potter som er gått i stykker. Du kan ikke sette oss sammen som det passer deg. For det er hans kar. Et ærens kar. Det er hans sitt verk i oss. I Kristus. I hans sjøl. Det er
er Gud som skal reise oss opp. Det er han som skal forvandle oss. Derfor må vi vente på han. Vi må vente på han. Vi må bli stille og vente på han.